Frode Amre, senderuten nummer 1 ble du gjerst i V75 3 lørdag. Da snakker vi Fergestad innersporet. Hva betyr det for ble du gjerst? Det betyr det at han, det blir litt sjansartet først og fremst. Han blir jo overflyttet fra, selv om han kan løse hyggelig, så vet vi det fra tidligere at første spor på Fergestad er aldri noe bra. Så han har jo hatt spor igjen ved tidligere anledninger og sånne ting. Så, men det blir litt sjansartet, men vi håper selvfølgelig at Per Oleg skal kunne løse det og komme seg ut i spor 2. Innsatsen sist, hva sier du om den ettertid? Godkjent, hatt bedre dager kanskje. Nest sist på Åby var jo enormt bra, så han var vel kanskje litt under par på Solvalla, selv om han ikke gjorde noe dårlig løp av den grunn. Så trente på morgenen i dag, og det virker alt som det skal være. Formintrykket, det er likt som det har vært nå gjennom høsten og vinteren? Ja, vi mener den skal være like bra som den har vært tidligere. Hva slags utstyr blir han utstyrt med på lørdag, ble det greks? Han går som han har gjort tidligere. I Sverige må jo alle gå med sko, så det er ikke tema engang. Så han går som han har gjort i siste halvåret.